Hei! Først vil vi takke for denne muligheten vi har til å fortelle litt om hva vi holder på med, og hva ungdommen forteller til oss. Jeg heter Anette Gausdal og er virksomhetsleder på Blå Kors Chatsenter. Jeg heter Kristoffer Jensen, og jeg vil også takke for at vi kan få bidra med den kunnskapen og erfaringen vi har. Jeg er helserådgiver på Chatsenteret. Nå skal vi først fortelle litt om hva Blå Kors Chatsenter er. Blå Kors Chatsenter består av to nasjonale tjenester, Snakk om mobbing og Snakk om syken.no. Og vi har også en lokaltjeneste, Ungprat, der vi har frivillige som er tilgjengelige for de ungdommene som trenger å prate i vår region. De nasjonale tjenestene er lett tilgjengelige for ungdom over hele landet 5 ettermiddager og kvelder i uka. Chattjenestene betjenes kun av fagpersonell som er ansatt hos oss. Vi har kun chat, ikke telefon. Og det er 100% anonymt. Det vil si at all den informasjonen vi har, og de samtalene vi hører med ungdommene, er kun ved hjelp av ord på skjerm. Det gir oss både noen utfordringer, men også mange unike muligheter. For mange er det lettere å åpne seg på denne måten. Temaet for denne presentasjonen har vi valgt å oppsummere slik. De unge stemmer, det sosiale samspillet og de voksne ståsted. Målene med dette foredraget er at både foreldre og lærere skal bevisstgjøres på hva som kan skape tillit i møte med barn og unge. Og få innsikt i vanlige tanker hos barn og unge, og hva som kan skape en god samtale. Mye av det vi kommer inn på i dag, kunne vi brukt mye mer tid på å forklare. Vi kunne kommet med forskning og tall og så videre. Vi kunne holdt et kurs i dagesvis om det vi penser inn på her. Men vi har valgt å ta en rask gjennomgang av det vi tenker er det viktigste, med vekt på den unge stemme. Alle mennesker har et behov for å være en del av et fellesskap. Hvis et barn lengter etter å høre til og selv frykter å bli holdt utenfor, kan mobbing oppstå. Mange tror at mobbing er enkelt å løse. Vi får ofte hørt at det er jo bare å fjerne den som mobber. Men så enkelt er det dessverre ikke. Det er faktisk stor sannsynlighet for at ditt eget barn mobber eller deltar i mobbing en eller flere ganger i løpet av barndommen. Det er et sterkt behov for alle barn og voksne å høre til i et fellesskap. Da kan det skje at sosiale prosesser noen ganger kommer på avveie. Den som mobber er ofte klar over at det er moralsk feil. Men skyldfølelsen man kan få ved å holde andre utenfor eller utføre negative handlinger mot noen, blir ofte redusert ved at ansvaret fordeles på flere som står sammen om å mobbe. Mobbingen rettferdiggjøres også ved at den tenker at det er den utsattes egen skyld, og mobbingen derfor er fortjent. Over tid vil det også skje en tilvenning av mobbeadferden som gjør at skyldfølelsen svekkes. Det kan se ut for oss voksne noen ganger som at noen gjør det med vilje. Kanskje det ser ut som at de gjør det for å bli populære eller hevde seg selv ved å tråkke på andre. Men mobberen trenger også hjelp. Vi har en grunnleggende verdi som uttrykkes godt av RVTS. Kids do well if they can. Med det mener vi at vi tror ikke det finnes vanskelige barn, bare barn som har det vanskelig. Å mobbe andre kan være en uheldig sosial strategi som handler om frykt for å bli utestengt selv eller mekanismer i gruppa som handler om at det å ha en felles fiende eller utstø en særing kan styrke fellesskapet vårt. Det betyr ikke at den voksne skal godta det. Tvert imot. De voksne må ta ansvar ved å avlære barn uheldige sosiale strategier og mønstre. Her handler det om å være rollemodeller, drive holdningsarbeid og gjerne ta i bruk kreative metoder som rollespill. Å stoppe mobbing lykkes best der foreldre og skole er enige om utfordringene og står sammen i dette arbeidet. Jeg har lyst til å bruke verdiene til Blå Kors for å belyse hva som skaper tillit når vi skal snakke med barn og unge. Den første verdien er medmenneskelighet. Blå Kors har historisk vært en diakonal tjeneste. Og selv om snakk om mobbing og snakk om syken er livsnøytral chat for alle unge i landet, uansett kultur og religion, er det grunnleggende viktig å videreføre denne tradisjonen og ha medmenneskelighet som en verdi. I det legger vi at alle som tar kontakt skal oppleve seg verdifull, de skal bli møtt og lyttet til.
Å lytte betyr at de skal få trygghet og tid til å åpne seg og fortelle om det de har behov for å dele. Vi tar alltid kun én samtale om gangen, slik at vi skal være 100% til stede i samtalen. Den andre verdien er verdighet. Det er ingenting som er så skadelig for selvfølelsen som mobbing. Vi ser at mange får fratatt verdigheten sin og føler seg lite verd. Noen sier til og med at de fortjener å bli mobbet. Å hjelpe dem ved å gi dem verdighet og få dem til å føle seg verdifulle, er grunnleggende for at de skal få mot til å søke hjelp videre. Den tredje verdien er egenkraft. Halvparten av de som forteller oss om mobbing sier at de aldri har sagt det til noen før. Hvorfor? Mange er redd for hevn. Mange sier at de tror ikke det vil hjelpe uansett. Og mange føler skam for at de blir mobbet og ønsker ikke at foreldrene skal bli lei seg eller få vite det av andre grunner. Hvordan kan vi hjelpe dem til å finne egenkraften slik at de kan si fra og søke hjelp? Dette henger også sammen med verdigheten og om de får troen på at det er verd å prøve å hjelpe meg selv. Og vi ser eksempler på at ungdom finner motet til å trosse frykt og skam, og egenkraften til å søke støtte og hjelp. Den fjerde verdien er kvalitet. Hva kan vi lære av fag og forskning? På Chatsenteret søker vi ulik fagkunnskap og henter den i hovedsak fra pedagogikk og psykologi. Først og fremst ved at vi er ansatte med ulik relevant høyskoleutdanning, og på den måten har vi et tverrfaglig miljø. I tillegg har vi kollegaveiledning daglig, der vi bruker fag og forskning for å belyse det vi holder på med. Vi er også opptatt av å ha forskerblikket på oss selv. Hva kan mine kollegaer og ulik fagkunnskap lære meg om mine samtaler? Er det noe jeg kan endre slik at jeg kan møte den unge på en enda bedre måte? Sånn er det jo også med de ansatte i skolen. Hvordan kan de jobbe systematisk mot mobbing? Hva viser forskning virker mot mobbing? Nyreforskning peker på en rekke faktorer. Å jobbe systematisk for et godt læringsmiljø er grunnleggende viktig. Da må en vektlegge inkluderende tiltak både sosialt og pedagogisk. Når det gjelder det sosiale, så er det viktig å skape en vi-følelse i klassen. Her i klassen vår er vi forskjellige, men uansett så er vi alle venner. Foreldre er også viktige nøkkelpersoner som kan bidra til å skape en fellesskapsfølelse i en klasse. En inkluderende pedagogikk vil si at alle elever får oppgaver der de kan oppleve mestring, samtidig som at det er en kultur for at det er ok at vi jobber på forskjellige nivåer. Når klassen for eksempel har gruppearbeid, er det viktig at alle elevene blir engasjert og inkludert. Og det er også viktig med en tydelig og varm klasseleder. Hvordan få de unge til å være rause og være venner, selv om vi er forskjellige? Der tror jeg det er viktig å snakke om at vi voksne er forbilder. Hva når vi sitter rundt middagsbordet og begynner å snakke negativt om naboen? Hva lærer ditt barn av det? Eller kommenterer utseendet til folk på TV? Er det greit? Eller at vi baksnakker bekjente? Dette gjelder jo både voksne og barn. Og når det gjelder for eksempel kroppsspråket vårt, så kan jo det også si veldig mye om hva slags holdninger vi har om andre mennesker. En lærer for eksempel. Elevene kan si mye om holdningene til en lærer og hva han tenker om en elev bare ved å lese kroppsspråk. Hvordan kan vi være venner med de som er forskjellige fra oss selv? Der har jeg lyst til å oppfordre dere til at barnet ditt kan utvide vennekretsen. Har ditt barn mulighet til å ha plass til en til? Og gjøre det til en vane å tenke på de som kanskje ellers hadde endt opp alene. Mange føler kanskje at de har nok med seg selv og sine egne problemer. Men tenk på skoletiden til barnet ditt som en unik læringsarena, ikke bare for fag, men for livsviktig læring. Kan ditt barn øve seg på å bli raus og inkluderende, så har du gitt ham en unik gavepakke, kunnskap for resten av livet.
For mange er det helt utenkelig at ens eget barn kan mobbe andre. Men der kan vi opplyse om at selv den beste kan ende opp med å mobbe andre. Derfor må vi som foreldre faktisk våge å tro at dette kan gjelde mitt barn, og heller tenke at vi vil prøve å være i forkant og unngå at det skjer. Snakk med barnet ditt om vennskap og inkludering, og at den som tier stille og observerer også er med på å opprettholde mobbing. Når du hører barnet ditt snakke nedsettende om en klassekamerat, prøv å møte med en spørrende holdning og sjekk ut hva som kan ligge bak. Vær tydelig på hva som er baksnakking og hvor ødeleggende det kan være. Og vær tydelig på at du ønsker inkluderende holdninger og ikke utestenging. Før vi ser på noen typiske eksempler på hvordan mobbing kan foregå, kommer vi ikke utenom å forsøke å få til en felles forståelse for hva mobbing faktisk er. Og her er de to vanligste definisjonene her i Norge. Den første definisjonen er observerbar og målbar. En person er mobbet eller plaget når han eller hun gjentatte ganger og over en viss tid blir utsatt for negative handlinger fra en eller flere personer. I den andre definisjonen er det barnets opplevelse som er i sentrum. Barnet selv skal definere om det er en negativ handling. Mobbing av barn og unge er handlinger fra voksne og eller barn og unge som hindrer opplevelsen av å høre til og være en betydningsfull deltaker i fellesskapet og muligheten til medvirkning. Det er et viktig grunnprinsipp i opplæringsloven og barnehageloven at barnas subjektive opplevelse skal lyttes til og anerkjennes. Nå skal dere få se en av våre filmer som vi har laget for å promotere snakk om mobbing. Vi har kalt filmen Tara, som er navnet til hovedpersonen. Følg med. Det er her jeg forstår hvor vondt dette er. Å være alene. Alt jeg vil er å bli med. Være en del av alt. Men selv når jeg er med dem, er jeg alene. Var en superhelt. På ordentlig. Han havna i masse trøbbel. Det har gått for langt. Med alt. Jeg orker ikke mer. Alle hater meg. Og nå hater jeg alle. Men jeg er ikke sånn. Full av hat. Er det meg det er noe galt med? Burde jeg bare tåle det? Det går nok over av seg selv. Jeg holder kjeft. Beholder kontrollen. Jeg er ingen snitch. Jeg har sikkert fortjent det.
Men jeg vet at noe er galt med alt dette. Jeg vil ikke være alene lenger. Jeg føler meg usikker. Jeg trenger noen. Nå. Bak statistikken vi fører, er det tusenvis av historier som tar oss. Hver historie er like sår og unik. Det er viktig for oss å samle noe av det de unge forteller, slik at vi kan si noe om omfanget av de utfordringene de står i. Tallene vi skal vise nå er gjennomsnittet fra de fire siste årene. 2020 var et spesielt år og skilte seg litt ut på noen av tallene, men mye er også likt det som har vært tidligere. Vi fikk i snitt 5779 henvendelser i året. 78% sier at mobbingen skjer på skolen. 55% har aldri fortalt det til noen før. I 2020 var det 55% som sier at de har fortalt det før, og 34% sier at de ikke har fortalt det, og 12% sier at de har delvis fortalt det til noen før. Og hva er grunnen til at ikke de har fortalt det? 30% sier at det er av frykt for at det skal bli verre. 29% sier at det er frykt for å ikke bli tatt på alvor. 10% sier at de er redde for å være en belastning for andre. 9% sier de er redde for de voksnes tiltak. 8% har gitt opp og føler at alt er håpløst. Og så er det 20% som har andre grunner til at de ikke har fortalt. Hva forteller de oss om konsekvensene av mobbing? 18% forteller at de får utfordringer med lav selvfølelse og lav selvtillit. 24% forteller om psykiske plager, om tristhet, nedstemthet, sinne, stress, bekymring, engstelse og skam. 17% forteller om sosiale belastninger. De vegrer seg i sosiale sammenhenger, det er vanskelig i sosiale sammenhenger. 9% forteller om belastninger i hverdagen. De får skolevegring, problemer med søvn, problemer med ernæring. 4% forteller om fysiske plager, hodepine, kvalme, magesmerter og så videre. 5% forteller at de tenker på at de ikke vil leve lenger og har selvmordstanker. Nå skal vi få innblikk i en samtale vi har hatt. Alle samtalene våre er i utgangspunktet helt anonyme, men denne er ytterligere anonymisert, slik at det ikke skal være mulig å kjenne den igjen. Så mobbingen pågår enda? Ja, men i mildere grad. Jeg tenker jo at mobbing er mobbing, og synes det er alvorlig at det pågår fremdeles. Ja. Før så var det jo mye mer fysisk. Ble mye banka og hadde mye trusler. Men nå er det mer at de baksnakker meg, og jeg føler meg veldig utestengt. Men det er jo like vondt da. Så mobbingen har utviklet seg fra mer fysisk, synlig og hørbare ting, til mer det vi kaller for skjult mobbing. Og skjult mobbing som blikk, utestengelse og kroppsspråk, det er minst like alvorlig. Ja. Vet lærere og foreldre om utestengingen som foregår? Ja. Men det er en virkelig kamp dette her. For helt ærlig så må jeg bare si at jeg har egentlig bare ødelagt meg. Jeg kjenner at jeg er veldig isolert og synes det er veldig vanskelig å være sammen med andre mennesker.
Og så jeg kjenner at jeg er skikkelig sliten og vanskelig å spise. Og så har jeg jo ganske mye mørke tanker, og de kommer ganske ofte. Har du noen du kan snakke om de tankene med? Ja, jeg har noen. Det er kjempeviktig at du kan sette ord på noen av de tankene. Igjen så er det det med å bære ting alene. Da blir liksom ting så mye større. Mm. Ja, jeg vil jo ikke dø. Men så er det så tungt å stå i det, og så utrolig mange år, at jeg blir bare så sliten og orker egentlig ikke mer. Er det sånn at du vil leve, men du ønsker at du hadde en annerledes hverdag? Ja, altså tankene om å dø kommer jo fordi at jeg vil slippe alt dette her. Jeg vil jo egentlig leve, men innimellom så blir det bare så mye. I filmen om Mats møter vi Mats som ungdom, som stadig havner i situasjoner som minner han om mobbing han opplevde selv som barn. Det kan være nærliggende å tenke at om man selv har opplevd mobbing, så vil man ikke utsette andre for det samme. Men det ser vi mange eksempler på at forekommer. Det understreker noe av mobbingens karakter. Den er ofte drevet av frykt. Frykt for å bli utsatt selv. Frykt for å være et offer. Frykt for å ikke være med eller være en del av det som skjer. Frykt for å være annerledes. After I get it, I reinvest. People wanna talk and talk to reality. You have not seen me in action. You think the come up comes overnight? You ain't behind the scenes. Trust me, these things don't just happen. No shade to Gerald, but geez, don't come easy when you tryna eat. I produce and rap. Hey, you try to cut out a piece of my pie, and I ask you politely, what's it that you offer me? Yeah, I produce all my own beats, and I have no intention of losing my publisher. Yeah, independent individual, boy, I've been eating off passive residuals. Yeah, let's be professional. Thanks for your time, but I had to decline out of principle. Hey, I've been scheming up a plan. Hey, I've been saving up a can. Hey, you can call me David Rand. Hey,
Vi skal nå se på en samtale vi hadde på chatten for en stund siden. Det er en gutt på 12 år som kommer inn og sier dette helt tydelig. Jeg vet jeg ikke skal være sint. Samtalen åpner med en gutt som er tydelig preget av dagen. Han er sint. Han har ikke ord. Han har ikke løsninger. Han føler seg urettferdig behandlet av medelever og lærere. Dette er en gutt som har vært i en slåsskamp på skolen i dag. En kamp der han tilsynelatende har angrepet en gruppe gutter. Det blir oppdaget av lærere, og reaksjonene de er store. Han er sint, og han har vanskelig for å styre sine følelser. Han opplever at han blir sett på som problemet. Og han klarer ikke å sette lærerne inn i hva som har skjedd. Når vi snakker sammen, så gjentar han dette igjen og igjen. Jeg vet jeg ikke skal være sint. Noe han har fått høre mye. Det er viktig for oss å møte dette. Å kunne ta imot det sinnet han føler på, og ikke bare avvise det. For følelsene våre er viktige. Vi må hjelpe barna med å forstå dem. Forstå hva de forteller oss. Er sinne bare en vond følelse, eller kan de også lære oss noe? Sammen så snakker vi om at sinne kjennes vondt, men det er rett å bli sint noen ganger. At sinne kan beskytte oss, og si ifra når vi blir behandlet urettferdig og galt, når noen tråkker over grensene våre. Det finner han en slags ro i. Etter hvert som vi snakker, så blir det tydelig at sinnet hans stadig kommer i veien for å få hjelp. Sinnet blir et slags selvforsvar, men der han egentlig er såret og trenger trøst, reagerer han med sinne og skyver andre bort. Det tror jeg vi alle kan kjenne oss igjen i til tider. Det er vanskelig å dempe følelser, spesielt de store. Men det kan også komme ut av kontroll. Da trenger vi hjelp til å dempe følelser. Når vi snakker sammen på tekst, så kommer ikke sinne i veien på samme måte. Det går litt saktere å skrive, og så er det vanskelig å være like opphisset i de 1,5 timene det tar å snakke sammen. Samtidig så gjør vi rom for at han kan kjenne på det hver gang det sinne dukker opp igjen. Men han er nødt til å sette ord på hva han tenker for at vi skal forstå. Vi har heller ingen forkunnskap om hvem gutten er som påvirker vår fortolkning. Det gjør at gutten for første gang forteller at guttene han slåss med i dag, de har mobba han lenge. Og mens vi snakker sammen, så tikker det inn trusselmeldinger fra de. Der de sier at han skal holde kjeft, ta på seg skylden, ingen kommer til å tro han uansett. Men vi er til stede med han, og vi får snakke igjennom det som skjer. Og nå som han har fått lov til å fortelle noe av det som har skjedd, og erfart noe av den urettferdigheten i opplevelsen, så ønsker han også hjelp til å endre på det som foregår. Sammen så skriver vi en melding til kontaktlærer som forklarer hva som skjedde i dag. Og det begynner med hans ord, jeg har det ikke så greit. Men så utvikler det seg til at han vil fortelle alt. Og det som er godt å se, det er at kontaktlærer ringer opp igjen øyeblikkelig. Med dette så har han fått en stemme. Med dette så har han blitt hørt. Så vet vi at jobben er ikke gjort enda. Men nå er han ikke lenger alene om det. Og det er viktig. Så til spørsmålet, hvordan møter vi disse samtalene? En sak har alltid flere sider, og i konfliktløsning er det viktig å høre alle perspektiver og nyansere det som kommer fram. Hos oss møter vi kun en subjektiv beskrivelse, men hvordan den enkelte opplever situasjonen er viktig. Vi må få tak i barnets og ungdommens egen historie. Hvilken rolle opplever de selv at de har, og hvilke roller gir de til de andre? Og hvorfor tenker de slik som de gjør om det som har hendt? Det er ikke nødvendigvis et mål for oss å avdekke den objektive sannheten i hva som har skjedd, men å finne ut hvordan det påvirker dem vi snakker med. Som i eksempelet vi så på i stad, opplever vi ofte at den vi snakker med ikke selv har et tydelig bilde av det de opplever, eller mangler ordforråd og språk for å beskrive det på en tilstrekkelig måte. Da må vi bruke tid slik at vi får etablere tillit og sammen forsikre oss om at vi forstår hverandre. En av de vanligste tilbakemeldingene vi får, det er takk for at du gadd å høre på meg. Noe som gjør veldig vondt å høre, for det vitner om at den vi snakker med opplever at det ikke er tid eller vilje til å lytte til det de har å komme med. Så må vi tåle å høre det som kommer. Cirka halvparten av de vi snakker med har aldri fortalt om det de opplever før. De sier at foreldrene mine
ville aldri forstått dette. Og da handler det særlig om deling av intime bilder på nett eller nettmobbing. De frykter reaksjonene til voksne, at det de forteller skal få store konsekvenser, eller at det skal bli til prosesser som de ikke lenger har kontroll over selv. At det går videre til lærere, til rektor eller til foreldre til mobbere, før man egentlig selv var klar for det. De frykter konsekvenser, som innstramming av rettigheter, tilgang til nett og sosiale medier. Samtidig så gir de uttrykk for at de frykter at mamma og pappa blir såret hvis jeg sier at jeg har vonde tanker om meg selv. At det er en slags kritikk av dem som foreldre. Det at de har disse bekymringene forteller oss at de selv forstår alvoret i det de opplever. At de selv ser behovet for inngripen, men mangler tillit til måten det vil håndteres. Hvis vi ønsker åpenhet fra barna våre, må vi tåle den åpenheten, ikke straffe den. Vi må gå i møte med den og finne ut hvorfor disse tingene skjer, heller enn å reagere med frykt. Vi snakker med altfor mange som har delt bilder av seg selv på nett, og nå presses til å dele flere. Det kan stoppes. Men de må kjenne at det er greit å snakke med mamma og pappa om det. Her kan vi gjøre mye godt for kommunikasjonen hjemme ved å snakke om det før det har skjedd. Og vise at man som voksen forstår hvorfor dette skjer. At det ikke befinner seg på en eller annen umulig planet. Vi skal se på en samtale vi har hatt med en gutt på 16 år. Han forteller at han hver dag blir utsatt for mobbing av en annen gutt. Men at andre rundt tenker at det er bare tull, det er kødd, det er guttastemning. Det som gjør saken vanskelig, det er at han som utsetter er et par år eldre. Han er populær, en som alle gjerne vil være med og ønsker oppmerksomheten fra. Det gjør han til premissleverandør på skolen, den som sier hvordan ting skal være og hvem som er kul og ikke. Når han sier noe, godtar de andre det, og de slenger seg på. Dette er et eksempel på en sosial interaksjon på avveie, sånn som vi snakket om tidligere. Der den som utsetter for mobbing kanskje ikke er så bevisst på hva man driver med. Vi ser i mange sånne interaksjoner at den som utsetter andre for mobbing ikke passer inn i det klassiske bildet man har av en mobber, som er ondsinna. I stor grad er det her sosialt populære barn fra gode hjem, flinke på skolen, som er likt av både medelever og lærere. Det kan gjøre det vanskelig for den som blir utsatt og blir trodd, eller være et ekstra hinder for å si ifra. Det er ingen som tar på alvor hvordan denne gutten har det, og at han selv opplever å bli trakassert daglig. Han har ingen støtte, og han opplever seg ikke troverdig i sin smerte. Når man blir gående med opplevelser, tanker og følelser som man ikke får delt og speilet i et annet menneske, vil man stadig kjenne på annerledeshet overfor dem man har rundt seg. Og når vi føler oss annerledes, føler vi oss også ensomme. Han trenger å få fortelle sin historie, og han trenger å bli hørt, slik at han kan få erfare at han ikke er alene om de opplevelsene og tankene. At han ikke fortjener det som skjer med ham. Vi må snakke også om erting. Erting er en stor del av vårt sosiale språk. Og sånn sett kan vi si at erting er en viktig sosial egenskap å beherske. Med erting så signaliserer vi tilhørighet til en gruppe. Det danner et sånt internt språk for vår gjeng. Noe som ikke andre har tilgang til, og i alle fall ikke de voksne. Men balansen mellom erting og krenking, den er hårfin. Når går man for langt? Hva blir ikke greit? Hva gjør man når grensene blir krysset? Vi snakket tidligere om definisjonene på mobbing. Her også er det viktig at definisjonsmakten for krenking får ligge hos den som opplever seg krenka. Ikke fordi vi skal fostre opp barn som søker å bli krenka, men fordi det er viktig å lære seg å kjenne når noen tråkker over mine grenser. Og like viktig å kunne sette ord på det. Det begynner med at vi reagerer på følelsen av å bli krenka. Følelsen av at dette treffer noe i meg som ikke er greit. Og med tiden så utvikler vi også språket for å uttrykke hva det gjør med oss. Det er kun gjennom kommunikasjon at vi danner gode grenser for hva som er greit og ikke. Hva er det de unge forteller oss? Vi snakker naturlig nok aller mest om mobbing. Men vi får også mange samtaler som handler om andre ting.
gjennomgående for våre samtaler er at de som tar kontakt har et behov for å snakke. Har det vanskelig med et eller annet, eller står i en konflikt på en eller annen måte. Og sånn sett kan vi si at vi møter et tverrsnitt av den bekymra og kanskje mest sårbare ungdommen. Det kan være at du tenker at ditt barn ikke befinner seg i den gruppa. Men vi må, som foreldre og lærere, være bevisste på at barnets psykiske helse er i stadig forandring, og at det i perioder vil være sårbart, vil være bekymra. Og hvordan vi møter barna i den tilstanden er veldig viktig. For her er det rom for dyp skuffelse og emosjonelle sår som vil ta lang tid å bearbeide. Vi opplever i stor grad at barnet selv kjenner når det har behov for hjelp, men at det kan være vanskelig å be om den hjelpen. For noen handler det om et ønske om å opprettholde et image. Spesielt mange jenter snakker om at de opplever at foreldre, lærere og venner har en sånn forventning om at de skal være perfekte og vellykka. Og en innrømmelse da av å ha det vanskelig innebærer en sånn innbilt skuffelse for alle andre i livet ditt. Det gjør lista veldig høy for å søke hjelp. En del gutter vi snakker med forteller at det er vanskelig å identifisere seg med noe som er svagt. De er veldig opptatt av å være sterke. Da må vi bruke mye tid på å snakke om hva egentlig styrke er. Men på toppen av dette ligger også en bekymring for at når man søker hjelp, mister man kontrollen på hva som skjer. Det er en stor frykt for det ukjente. Det fører til at mange heller velger det kjente, men vonde. De sier ting som «Jeg har bare ett år igjen på denne skolen. Kanskje blir det annerledes etter ferien». Behovet for å være del av løsningen er stort. Det å kjenne at man er med å bestemme hvilken informasjon som går videre, hvem som blir involvert, det er stort. Mange frykter at de ikke vil bli tatt på alvor i det de sier. De tviler på om det de opplever er alvorlig nok. Om de bør si fra i det hele tatt. Mobbing det har en sånn evne til å frarøve barnet selvfølelsen. Og det gir en opplevelse av at mobbingen er fortjent. Om andre da igjen ikke reagerer på det som skjer, så øker det opplevelsen av at mobbingen det er noe alle er enige i. Spesielt om lærere ikke reagerer. Veien kan da være lang for å velge å melde ifra om at man mener seg urettferdig behandlet. Flere av de som har fått hjelp, de forteller at de ikke makta å fortelle hva som egentlig var vanskelig når de sto i hjelpen. Følgelig så fikk de ikke den hjelpen som de faktisk trengte. Når barn og unge varsler at de ikke trives, da må vi høre godt etter. Her mot avslutning i presentasjonen skal vi se på hvilke prinsipper som ligger til grunn for en god samtale. Disse har vi til dels vært innom allerede, men her kommer de i ordnet form. Helt grunnleggende må vi skape trygghet. Vi kan ikke ha noen annen ramme for samtalen enn dette. Det gjør vi ved at barnet får tiden det trenger, slik at hele historien får komme frem. Vi må være interessert i å høre det som kommer. Et blikk på klokka eller mobilen kan fort kvele viljen til å dele. Din tilstedeværelse og interesse formidler verdi og respekt for barnet. Alt dette må pakkes inn i varme og empati. Vi kan fort bli så opptatt med å avdekke hva som har hendt, at vi blir gravende journalister. Vi må stille åpne spørsmål. Spesielt når barnet er stille, så ender vi opp med ja- og nei-spørsmål. Det gir oss et veldig begrenset innblikk i barnets opplevelse av hva som faktisk hendte. Det å heller stille seg undrende sammen og la barnet få lov til å tenke høyt rundt utfordringene, det er en god framgangsmåte. Her må vi ikke møte barnet med raske løsninger og planer. Det oppleves ofte som at problemet eskalerer for fort og at barnet mister kontroll på hva som skjer, eller at vi forenkler saken og ikke får det fulle bildet. Så må vi passe på å anerkjenne og bekrefte barnet hvert steg vi går. Dette er vanskelig for barnet å stå i, og det er ved å stadig støtte historien at vi driver den fremover. Da fremmer vi tillit og opplevelsen av forståelse hos barnet. Det vil komme mange følelser når vi snakker med barnet om vanskelige ting.
enten de er utsatt selv eller utsetter andre. Da må vi møte barnet i følelsen. Vi må gjøre rom for følelsene som kommer. Anerkjenn den følelsen. Snakk om hvorfor den er der, hvordan den påvirker dere. Alle følelser er viktige. Når vi gjør det, så bekrefter vi barnets følelsesliv, og vi fremmer tillit til det. Det innbyr til videre samtale. Og det å gi barn uttrykk for sitt følelsesliv, det er et viktig verktøy for videre liv. Spesielt de vonde følelsene, de snakker vi for lite om. Så må vi lage en plan. Det finnes en vei videre. Barnet må vite hva som skal skje, hvem det skal forholde seg til, og hvilke rettigheter det har. Det siste gjelder jo særlig ved mobbing eller dersom barnet har blitt utsatt for noe. Med den nye opplæringsloven, paragraf 9a, så er det heldigvis mange rettigheter man har dersom man blir utsatt for mobbing. Så er det viktig at barnet ikke blir stående alene etterpå, men at det avtales et helt konkret tidspunkt for ny samtale. Der det er nødvendig, bør man også koble inn hjelp fra skole eller andre voksne. Da ønsker vi å si tusen takk for oppmerksomheten. Om dere har spørsmål til noe av det vi har snakket om i dag, kan dere ta kontakt på mail. Mailadressen står nederst på skjermen her. Vi gjør oppmerksom på at vi kan ikke engasjere oss i enkeltsaker. Da vil vi anbefale dere å ta kontakt med mobbe- eller elevombud i deres fylke eller kommune. Håper dere har fått nyttige innspill til hva skole og foresatte kan gjøre for å hjelpe alle elever til trivsel og samhold i klassene. Lykke til med det viktige arbeidet.